Hallo igjen, folkens. Velkommen tilbake til Trident Spiller Minecraft. Jeg har gjort litt mer på loven, som dere kan se. Stallen, kan jeg vel kalle det. Love, stall, kommer litt an på hva dere foretrekker. Ikke gjort den ferdig, men jeg har i hvert fall fått taket på plass. Og så har jeg lagt på de to ekstra båsene på hver side her. Ordnet veggene rundt, og jeg har også ordnet bakveggene, som dere kan se. Bakveggen med en stige oppe på midten. Det jeg tenkte jeg kunne vise dere først, det var hvordan jeg fikk til de mønstrene som er her. De fleste kan vel kanskje se det, at det er trappa som er brukt, holdt på å si. Men jeg tenkte i hvert fall at jeg kan bare vise fort hvordan jeg satt dem ned for å få til det mønstret. Det er rett og slett sånn. To trapper rett veien, og så en trappe opp ned. Og så samme på andre siden. Sånn som det er der, og så bare hele blokka i midten sånn. Rett og slett. Enkelt og greit. Så skal vi fortsette, tror jeg. Jeg hadde begynt på veien utenfor forresten. Au, nå tok jeg litt deng her. Jeg har begynt å tømme veien, holdt på å si. Tømme veien, ja. Jeg begynte å grave vekk det som er i veien for at vi skal kunne lage fortsettelsen på den her, så jeg skal ta vekk dem. Og så skal vi vel kunne ta og grave vekk det før vi bygger videre på låven, tror jeg, så vi får veien klar inn til låven. Jeg begynte å kalle det låven, jeg vet ikke hvorfor jeg kaller det låven. Det burde være stallen, tror jeg. Det bør vel være stallen, siden vi skal ha hester og æsler og sånt inn der, så vi får se hva vi bestemmer oss for å kalle den. Det kan være vi kan finne på et bedre navn også, enn stallen liksom, at vi kan lage et mer originalt navn på det. Jeg er ikke flink til å komme på navn på sparket, så det får bare være. Siste gang jeg gjorde det, så ble det noe sånn veldig rart nok da. Tror det var Orcs Must Die 2 eller noe sånt da. Uffa meg. Jeg skal ikke nevne det heller, hva det var, for det var bare flaut. Ok. Det er straks ferdig her da. Det tar ikke så lang tid å greve vekk når den har litt skikkelig verktøy. Det har tatt mye lengre tid med steinverktøy. Det er i hvert fall sikkert. Så jeg tror ikke jeg kommer til å bruke det, med mindre jeg er nødt og går tom for jern. Men det ser ikke ut som jeg skal gjøre det når jeg finner så mye jern nede i bakken her, som jeg gjør nå. Må nesten plukke det med meg, for jeg skal jo legge vei opp her, så jeg får ikke sjansen til å ta det etterpå. Sånn. Ta med oss kullet også, kanskje. Kommer litt an på hvor mye det er. Hvis det er for mye, så orker jeg ikke å ta alt. Er det noe mer under der? Nei, ingenting mer. Ok. Nei, så planen for denne episoden her, det er egentlig å få... Jeg får jo ikke gjort ferdig quartzen på veien, men jeg har lagt litt ekstra da. Jeg brukte opp det jeg fant i Nether sist gang, og en del ekstra som jeg ikke minet på egenhånd, off camera. Så jeg har bare fått lagt ferdig en liten bit, og nesten ferdig med trappa. Jeg mangler fire trappa tre, ja. Jeg er tunge krøll på gang. Fire trappa til, så før vi er ferdig med den. Så har vi et ganske svært stykke vei her som også skal asfalteres. Jeg vet ikke hva vi skal kalle det her. Det blir ikke akkurat asfalt, det blir noe annet. Det blir ikke akkurat betong heller. Det her er mer betong. Nei, vi får se. Marmor kanskje? Marmor, det blir rett. Det ligner i hvert fall litt på marmor. Det er derfor jeg liker det. Ok, nå legger vi i her. Kanskje ta med den jernbiten der og etterhvert. Men noe sånt som det her da. Jeg tror det blir bra. Og så kan vi ha litt trær og noen blomster og litt busker og sånt på gressmatta her. Så det blir sånn litt finere ut. Det tror ikke jeg blir så verst. Ok, hiv ned. Det var ikke noe mer der. Nei, sannsynligvis ikke. Får vi se her.
prøve å være litt effektiv, da, så jeg blir ferdig i løpet av episoden her, og den ikke blir for lang. Det tar så mye lengre tid å rendre det også, hvis den blir for lang i episoden, så det er mye mer ekstra jobb med det enn folk kanskje skulle tro. Ikke bare fordi jeg sitter her mye lenger med opptak, men fordi det tar lengre tid å redigere og ordne det også, så det ser bra ut. Så, ok, da er veien på plass. Jeg kan jo ta vekk den da. Vi skal jo ha... Jeg har en trapp opp her, jeg vet ikke helt hvorfor den står igjen nå. Det var for å komme opp på her, men så satt jeg vel inn stigen. Siste jeg gjorde, så vi kan jo ha strengt å ta vekk det også. Den biten her, den tror jeg skal terraforme litt. Jeg har gjort det litt overalt her. Sånn som her, så... Laver faktisk på litt ekstra, tror jeg. Eller så kutter jeg av. Det er jeg litt usikker på. Men hele den bakken her og sånt har jeg laget manuelt, holdt på å si. Så det skal se litt finere ut. Så må jeg få plantet noen trær her etter hvert. Men ja, jeg tenker jeg bare tar den her litt bak sånn, og så lager en fin sving rundt det. Sånn at så vi slipper å få sånne ekle, stygge vegger som dette her. Det blir litt flate rundt området vårt. Ser jeg, det blir natt også. Skal vi... Det jeg lurer på nå, det er hva vi skal ha til gulv inn her. Om vi bare skal ha brusten, altså cobblestone. Eller ikke. Kan nesten ta og sjekke litt hvordan det vil se ut. Inni selve båsene til hesten så tror jeg vil beholde gresset, rett og slett. Kanskje gjør dem til dørt, så det ser ut som de... Står mye i det, holdt på å si, og trampa sunt gresset som eventuelt var der, men jeg vet ikke. Kanskje sette inn en høyball eller noe sånt her, og i bøtte med vann eller noe sånt. Altså, bøtte med vann, sier jeg, en cauldron med vann i hver sånn, hvert sånt innhuk, kanskje, vi får se. Jeg er ikke så forferdelig flink på å dekorere interiør, det har kanskje folk merket. Huset her er ikke dekorert innvendig enda, jeg har bare... Jeg har bare det nødvendige, det vil si kista og et crafting table, og så har jeg senga mi opp her. Har du notblokker her da? Det har jeg. Men, ja. Det kunne tålt litt ekstra, det kunne tålt noen bilder og en bokhylle eller to her og kanskje. Og opp her så kunne jeg gjort mye mer ut av det enn jeg har gjort. Her ser det jo egentlig veldig uferdig ut når den står sånn. Så, vi får se. Det er litt viktigere å få på plass det grunnleggende, holdt på å si, eller det jeg har mest lyst til å få på plass før jeg begynner med sånn interiørtukling. Jeg er ikke flink på det, og da blir det heller ikke prioritert. Jeg vil heller bygge flere bygninger enn å dekorere de få jeg har. Men ja, da skal vi skal legge gulv, og så skal vi gjøre ferdig bjelkene innvendig. Vi ser her. Jeg tror det kan bli bra hvis vi gjør det sånn. Og så får vi da quartz half slabs inntil der. Jeg tror det skal se bra ut. Hvis ikke så får vi komme tilbake til akkurat inngangen. Tror jeg. Jeg vet ikke hvor mye jeg har nok til her nå. 21, det skal være nok til 7 da. Så hvis vi legger det bort hit så har vi i hvert fall en god begynnelse. Så ser vi hvordan det her vil se ut. Sånn. Jeg tror det blir ganske greit da, faktisk. Har ikke noe imot å ha det sånn. Men jeg tror vi skal ha stone bricks nedi her, tror jeg. For vi skal jo skille stallene på et eller annet vis. Litt usikker på nøyaktig hvordan jeg har lyst til å gjøre det ennå. Jeg tenker gjæra, men... Det kan være det blir litt mye å ha svære gjære og sånt her. Det er kanskje bedre å ha noen vegger, jeg vet ikke. Nei, det blir mer åpent hvis jeg bare bruker fences også. Eller gjære. Det blir litt mer åpent. Litt greier og... Det blir litt mer luftig inn her. De stinker vel skikkelig, de hestene etter hvert, så... Det lukter hest. Det var et veldig fint uttrykk av og til. Jeg har i hvert fall hørt det brukt, så... Ok, nå tenker jeg igjen da, så da stopper jo, da stopper skravla, og så begynner hjernen å fungere igjen. Og vi ser her, vi skal ha den sånn, og så har jeg lagt den på tvers.
jeg vil ha minst mulig sånne biter, hvis jeg kan unngå det, holdt på å si. Der har vi den igjen, vet du, holdt på å si. skal vi opp her. Vi skal ha... vi har dem på plass. Vi skal ha en sånn. Så skal den trappa bort. Og så skal vi plukke den opp. Og dit. Den trappa skal vel også bort da. Og så skal den bjelken her legges sånn. Vi bare se om jeg gjorde det rett nå. Det var egentlig litt vanskelig å se også det. Hvis vi satt en fakkel sånn, som vi har gjort der bort da. Den står oppover, den står oppe, den er på tvers, den er på tvers. Ja, det ser riktig ut. Da skal vi gjøre det samme på resten her også, tenker jeg. Sånn, vi kan i hvert fall ta den nederste. Oi, ja. Det der kommer til å skje en del, tror jeg. Hvis jeg ikke da tar og fikser sånn som jeg har gjort her. Brukt havslabs, så bjelkene synes litt på siden av veggen. Så vi bare gjør sånn. Jeg tror det skal være nok havslabs til å komme i gang her. Der. Det er litt irriterende å drive og dette ned hele tiden, så det er like greit å bare... Ja, den skal jeg fjerne når det kommer opp der, tror jeg. Sånn. Bygger vi i vei. Ja, så er det da, hva skal jeg legge oppå her? Jeg har tenkt å bruke høyballene da, og så... Hva er det de heter egentlig i selve spillet? Nesten. Hvordan skal jeg finne ut det? Nei, det får vi se på. Jeg kan prøve å crafte noen litt senere. Jeg vet det skal være 9 vete i en... Hold på å si... Ja, fylle opp hele crafting-tablet da med vete, så... Skal du få en høyball? Oi! Akkurat ikke nok. Og med den så blir det heller ikke nok. Må lage litt til. Vi skal se her. Hvis vi... Ja, sånn. Hvis vi lager oss 12 til, da skal vi ha nok til å lage i hvert fall den etasjen her. Sånn. Der og der. Ikke verst. Ikke verst. Skal vi... Bygge oss opp her også, tenker jeg. Sånn. Bare få på plass de bjelkene vi kan få på plass her. Oi. Der bommet jeg igjen. Sånn. Og så bygger vi oss opp her. Dit. Så kan vi legge tverrbjelkene imellom. Sånn, så vi har en plattform å gå på opp her. I hvert fall sånn halvveis en plattform å gå på. Det blir jo ikke helt perfekt, da må drive og hoppe litt imellom og sånn. Men ja, jeg hogde en del ved også imellom, men jeg vet ikke om jeg har hogd nok. Jeg håper jeg har hogd nok, men jeg tviler egentlig. Jeg har brukt ganske mye allerede. Ja, det kan være det nok det her da. Vi får nesten se, vi får nesten se. Der. Der. Jeg er veldig nøye på å få det riktig første gangen, for hvis jeg må begynne å gå etter det her i etterkant, så blir det sånn... Det kan bli veldig forvirrende. Å skjønne hvor jeg har satt ting, og hvorfor jeg har satt det sånn, og så videre. Når jeg kommer tilbake til det i etterkant. Der, jeg tror det var rett. Jeg la forresten den bjelken der i toppen av taket også. Jeg synes det var litt stilig. Så håper jeg det vil bli enda bedre nå som vi får inn... Får inn hele reisverket inn her. Hvis jeg nå hopper bort hit, så kan jeg få lagt på dem to siste der også. Så har jeg glemt. Og så skal vi ha gulv på innsida her, tenkte jeg. I stedet for på utsida. Ha utsida åpen med gjæra foran. Var tanken min. Så jeg håper det blir bra. Altid litt spennende å bygge da. For du vet aldri nøyaktig hvordan det vil... Hvordan det vil ende opp med å se ut. Sånn du kan ha et bilde klart for deg inni hodet, sånn som jeg ofte har, så er det noen gang du må endre på noe, og så blir det veldig annerledes i forhold til det du hadde tenkt.
Ups. Får slutt å bom så mye. Hvor ble den av? Veldig rart. Sånn. Da har vi bare dem. Ups. Igjen. Hvis jeg hopper ned her nå. Dit. Den ramler ikke ned her. Havner den ut på taket da, tror du? Veldig rart. Ok, hvis vi satt inn... Nei, der! Å, oh, wow! Eller var det en annen igjen? Jeg håper det var en annen igjen. Veldig, veldig merkelig. Sånn. Det vil jo hoppe litt her. Må ikke gjøre det hvis dere bygger noe sånt sånn her i virkeligheten. Ikke for å hoppe imellom bjelkene og sånt. Det er ikke helt trygt. Men da tror jeg vi mangler toppen på en her nå. Sånn. Vi mangler den. Og har vi akkurat nok da, tror jeg? Da ble jeg veldig fornøyd. Sånn. Come on. Jeg tror det er alt. Nei, vi mangler den. Ok, da skal vi ned stigen igjen, og så skal vi få ordnet oss hvor mange sondre trenger vi nå da, tror jeg. Vi trenger 9, 18, 27, 31, og så trenger vi 8 rundt den, 39. 39 stykker til. Hvor mange sondre blir det da? Vi kunne bare lage det sånn. Ja, 42. Greit, da har vi noen til over så. Men det gjør ingenting, tror ikke jeg. Vi kommer til å trenge mye gjerde innvendig her også da, for å bli helt ferdig, tror jeg. Hvis jeg skal ha gjerde overalt, liksom, så kan det bli en del til slutt. Der. Lyssetting, jeg må vel ha opp noe mer fakler her, tror jeg. Det begynner å bli mørkt opp her nå, som har tatt igjen gulvet skikkelig. Men ja, jeg laget meg en god del ekstra fakler, for jeg liker å ha det lyst. Der jeg holder på, der jeg bor og der jeg jobber. Så vi gjør sånn, så er det fint og lyst. Det er ingen mob som kan spåne opp her i hvert fall. Sannsynligvis. Nei, det bør være mer enn lyst nok med så mye fakler opp her. Så skal jeg gjøre det samme på den etasjen her, tenkte jeg. Hvis jeg gjør sånn. Oi. Eller kanskje vi skal sette dem på innsida i stedet. Jeg tror det blir bedre, faktisk. Så gjør det sånn. Ta vekk det. Hopp. Ta vekk dem to. Oi, nå blir det mørkt ut også, så da får vi nesten testa lyssettinga inn her på natterstid. Se om den er bra nok. Jeg tror den skal begynne å bli bra nok nå, altså. Kan være det kan spåne litt her, men vi får nesten se. Jeg må opp og hente noe gjerde nå, tror jeg faktisk. Også litt mer cobblestone, så jeg får gjort ferdig den biten i hvert fall. Oi, det har blitt veldig mørkt også. Blir giret på bygging. Da forsvinner tida veldig fort. Springer vi. Bum, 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 bum. Der står æslet vårt så. Ikke fått noen navn på det ennå. Så det er ikke for sent å legge igjen en kommentar på den biten. Jeg tenkte jeg skulle gi det et par ekstra episoder, så dere får sjansen til å komme med forslag alle sammen før jeg velger en som blir, jeg vet ikke helt om hvordan jeg blir å gjøre det. Jeg tror det blir litt sånn, enten så finner jeg et forslag som jeg liker veldig godt, og da går jeg for det, eller så blir det litt mer sånn at jeg ser på navnene dere foreslår, og så kan det være jeg kommer på noe utifra det på egen hånd, men da blir jeg i hvert fall uansett å nevne det som inspirerte meg til å velge det navnet jeg endte opp på. Hvis jeg hiver ut den nå. Sånn. Og så der, ja. Wow. Hei du.
Det fungerer ikke helt. Jeg må slenge fra litt grann støff her nå. Den kan slenge fra oss. Dem kan slenges. Jeg tror ikke vi trenger noe mer sånt nå, faktisk. Er det noe mer vi kan hive fra oss her da? Ikke i den kista her. Vi kan hive fra oss litt hit bort. Hvorfor ligger det sugarcane der? De skal opp i andre kista dem, egentlig. Jeg må få begynt på lagret mitt da. Jeg har ikke hatt tida til å holde på med det oppi alt annet som skjer. Så de skulle også vært oppi hit egentlig. Den kan vi ta ut. Den skal vi egentlig oppi andre kiste. Vi kan legge den hit opp med buen for eksempel. For nå. Og så kan vi hive et par stacks med dem inn hit. Vi kan ta med oss en. Jeg tror jeg er ferdig med å bruke trappene. Ja, sånn. Nå kanskje vi har nok plass til å lage litt flere gjære her. Hvis vi gjør sånn og sånn. Oi, det ble en for langt. Der. Prøv å være kjapp her nå. Det må ikke prøve å være kjapp. Det fungerer aldri for meg. Sånn. Da har vi i hvert fall en begynnelse, så får vi se hvor langt vi kommer med de fansene vi har. Det hadde vært litt stilig å ha fått ferdig den stallen her, den episoden her nå. Så vi kan begynne å flytte i hvert fall det første, slå oss inn hit, og så kanskje begynne å skaffe noen flere etter hvert da. Jeg har ikke lest noe mer på breeding og sånt da, men jeg tror det er gullerot, golden carrot eller golden apple som skal til for å få dem til å begynne å pare seg, holdt på å si. Holdt på å si det igjen, jeg. Ja. Men jeg er ikke helt sikker på hvordan det fungerer og hvordan du får de beste hestene og så videre og så videre. Så det er noe jeg må sette meg inn i før jeg begynner å prate om det for mye på opptak, for Jeg liker å ha rett da. Jeg liker i hvert fall å ha litt peiling når jeg skal begynne å prate om et eller annet i opptak, så det er litt greit å vite litt om det på forhånd. I stedet for å sitte her og si, jeg tror at det er sånn, jeg tror at det er sånn, og jeg tror at det er sånn, og så viser det seg at ingenting av det jeg sa stemmer, og så har dere suttet og prøvd å gjort akkurat det jeg sa, så og blir litt forbannet på grunn av det. Jeg tok med meg, hvorfor prøver jeg å trykke stigene på, idiot? Grav vekk resten av gulvet her. Håper jeg har nok spade. Ja da, spade varer fint det her. Ikke så mye. Igjen, sånn. Så spørsmålet hva jeg skal gjøre med inngangen her da. Jeg lurer på å ta vekk dem to der og sette Stormworks der også, og så sette fences opp på siden, og så ha fencegate i midten. Vi får nesten se litt hva jeg bestemmer meg for der, men det var i hvert fall planen i utgangspunktet, så jeg skal i hvert fall teste ut før jeg gjør noe annet. Hvis vi da hiver vekk den og hiver på den, så kan vi lage en side her nå først, tror jeg, og så kan jeg bare kopiere det på motsatt side etter at vi, altså mellom det her opptaket og neste. Det er helvært om dere ser hvordan jeg gjør det på en side. Det er ikke så vanskelig å kopiere det her, tror jeg. Hvis det er noen av dere som driver å bygge det da, det er jo også en ting. Jeg tar i hvert fall inspirasjon fra en del YouTuber da, når jeg bygger. Jeg vet av flere som bygger fint, som jeg liker å se på for å få inspirasjon. Så hvis dere kjenner noe av det jeg bygger, så kan det godt hende jeg har plukket ideen fra noen andre, holdt på å si. Holdt på å si fra noen andre også. Jeg kommer til å fortsette å si holdt på å si så lenge folk kommenterer på at jeg sier det, så det har blitt så selvbevisst på det der nå at det er nesten skummelt. Jeg tror jeg skal la den øverste biten være åpen. Litt fristet til å gjøre noe annet på bunnen her, men akkurat nå så, oi, der er det en creeper, ja. Tydeligvis spånet utendørs her. Hva ser om det er noe flere? Nei, er det noe flere gjester som vil på besøk?
Noen flere som vil smake på sverdet eller buen min? Nope, ingen. De stakk vel av, tror jeg. De ble redd når de så hva som skjedde med første mann her. Det er bra. Jeg har ikke noe behov for å ha flere creeper enn jeg må rundt her. Jeg har ikke lyst opp godt nok ennå. Sånn. Håper jeg har nok gjæret. Jeg har nok gjæret til å bli ferdig med en side faktisk. Omtrent akkurat. Og så skal vi da ha... Jeg lurer på det altså, om jeg skal ha dørt eller gress der. Nå har jeg gress. Jeg lurer på om de spiser gress i det hele tatt. Altså, jeg vet sauer spiser gress, men... vet ikke av noen andre mobs som gjør det. I hvert fall ikke nå lenger. Det husker jeg faktisk ikke hvordan det var tidligere. Om det var noen mobs som spiste gress i det hele tatt før. Altså om de andre gjorde det da for å... holdt på å si gjøre noe som helst. Nei, de gjorde nok ikke det. Jeg tror det bare er som roter nå. vi trenger ganske mange, tror jeg. Sånn. Hvis vi da gjør sånn som det her, og så sånn. Da har vi 8. Jeg tror det skal være nok. Nei, det er ikke nok. Vi trenger 2 TV. Sånn. Der og der og der og der. Jeg prøver å bli ferdig med den siden nå, da, før vi avslutter opptaket. Sånn som det der. Jeg tror jeg vil ha 2. For å være sikker på at hestene ikke kommer seg ut. Jeg vet ikke helt om etter... Oi, wow. Det var rart. Sikkert bare jeg som satt dem litt gærlig her. Sånn. Og sånn. Ikke verst det. Jeg tror jeg vil ha dørt inne her, altså. Jeg tror det vil se bedre ut i forhold til at det skal være en stall, liksom. Men ja, jeg er ikke helt sikker. Ikke helt sikker. Jeg bør være sikker før jeg gjør noe med det også, for det er verre å få gress tilbake inn hit enn det til å gjøre det om til dørt, holdt på å si. Jeg klarer ikke å stoppe å si det der. Jeg tror det er umulig. Det er en tapt sak. Få meg til å slutte med det. Hvor skal vi sette crafting table her inne da? Mest naturlig blir vel å ha det her. I enden, og så kanskje ha en kiste der med gullerøtter og epler og sånt. Har jeg kiste? Ja, jeg har en kiste på meg. Sånn. Så kan vi da legge det vi trenger av mat til hestene oppi der. Og så har vi en crafting table her hvis vi skal lage noe mer eller gjøre et eller annet. Gjøre noen endringer inn her og sånt. Så skal jeg ta og sette på plass resten av gjerdene og sånt da, frem til neste opptak, tror jeg. Men ja, dere får si hva dere syns. Jeg skal prøve å lage noe høst inn litt vete og lage noe høyballer og sånt, så vi kan få begynt å dekorere litt på innsiden her. Så får vi se hvor mye en cauldron koster, og om jeg har råd til å ha en i hver eneste... Hva du kaller det forresten? Det er jeg faktisk ikke sikker på. Det er jeg faktisk veldig usikker på. Jeg vil ha kalt det hvert enkelt rom, men det er jo ikke akkurat rom. Jeg tror det heter noe spesielt. Jeg driver ikke med hest på fritiden, så jeg vet ikke hva det egentlig heter. Nå er det sikkert noen som blir skuffet her, men ja. Det får bare være. Jeg skal prøve å finne ut av det neste episoden. Så dere får si hva dere syns da om stallen. Den er jo så å si, den er jo ferdig utvendig nå, med unntak av... det vi skal ha rundt den av grønt område. Jeg synes i hvert fall den har vært ganske fin. Fornøyd med den der. Jep. Står ikke helt i stil med den, men jeg tror ikke jeg kommer til å prøve å holde meg til en stil. Jeg føler mer for å bygge noe som ser ut som det skal være. Da. Eller noe som er litt mer eksperimentelt, sånn som det her er her. Det blir litt alt ettersom, tror jeg. Men ja, dere får si hva dere mener om den, og så snakkes vi i neste episoden, tror jeg. Ha det bra. Husk å vise din støtte ved å trykke like eller abonner.